dag skal vi ha en veldig annerledes lesestund. Eller eventyrstund blir det I dag. For nå vi rett og slett I skogen. Og nå det mange som hjemme. Og... Men vi kan jo prøve å fortelle litt eventyr sammen likevel. Dere ser at stolen her. Den lille røde stolen. Og som mange av dere vet, så passer den kanskje best rumpa mi. Nei, ikke det vet du. Den passer bare til... Bamse! Og Bamse han får hilse pent. Hei hei! Og så får han sitte her. For Bamse han må alltid være med når vi forteller eventyr. Og så det sånn at dere vet at Bamse har alltid med seg en sekk. Opp I sekken til Bamse I dag. Så ligger det, skal vi se. Oi, oi, oi. Her det farlige ting. En lang, skummel og farlig slange. Nei, det var ikke slange. Det var bare skjerfe. Men skjerf trenger man fortsatt, for det jo litt kaldt fortsatt. Men så har det kommet så fin vårsol, så da har Bamse funnet fram solhatten sin. Ta på den nå, så ikke får så mye sol I øya. Sånn. Og så ligger det altså en ting til oppi her. Og det lurer jeg på når jeg viser dere det. Kanskje dere skjønner hvilket eventyr jeg skal fortelle. For her ligger det en liten. Tror noen av dere skjønte hvilket eventyr det var nå. Bamse han skal få passe på erten, og så skal jeg fortelle et eventyr. Og da må jeg først pynte meg litt. Da tar jeg på meg en krone. Saft. Men jeg skal ikke være prinsesse. I dag skal jeg være dronning. Og dronning I eventyrene, de ofte litt sånn strenge. Ja. Men så trenger jeg en prins. Han ligner jo ikke på en prins I det hele tatt. Men med en krone på hodet, så det utrolig hvem som kan ligne på prinser. Sånn. For det eventyret her, det begynner jo med en prins. For det var en gang en prins som så veldig gjerne ville gifte seg. Men I gamle dager så var det sånn at prinser måtte gifte seg med prinsesser. Og da måtte jo prinsen ut da, for å finne seg en prinsesse. Så han dro til land som lå langt unna, og han lette, og han lette, og han lette liksom overalt, og det prinsesser? Nei. Uansett hvor han kom, så satt enten prinsessen I karantene, eller så var de rett og slett ganske bortskjemt og ekle, mange av de prinsessene. Og det orker man ikke å være gift med, altså. Så til slutt så gikk prinsen hjem til slottet til kongen og dronningen, mammaen og pappaen sin, og så sa han det at «Jeg finner ingen prinsesser å gifte meg med, og nå gidder jeg ikke å lete mer heller, nå går jeg heller og legger meg I senga mi og sover!» Og så gjorde han det. Han la seg til å sove. Og så ble det natta. Så dronningen la seg til å sove, kongen la seg til å sove, og prinsen lå jo og sov. Men så skjedde det at midt på natta, mens alle de lå I sengene sine og sov, så begynte det å dundre og brake. Det smalt og det knakka, og så begynte det altså å lyne og tordne. Og så kom regnet. Regnet det tromma ned på slottstaket, og det var et forferdelig bråk. Og midt I alt det bråket, så banka det plutselig på slottsdøra. Prinsen og kongen og dronningen, de våkna, men de tenkte, hvem det som banker på en slottsdør midt på natta? Det sikkert noe skummelt. Tyver eller røver eller noe. Til å åpne. Nei. Så gikk de og la seg igjen. Men så banka det en gang til. Nei, vi må jo gå og åpne. Vi jo tross alt konge, dronning og prins. Så de gikk ned de lange slottstrappene, tok tak I de tunge slottsdørene og åpna dem. Og der ute, der sto det jo ikke noe skummelt. Ingen tyver, ingen røvere. For der ute, der sto det ei jente. Og hun jenta, hun hadde vært ute I dette uværet, så hun var klissvåt. Håret hang I laser foran ansiktet, og det dryppet ned fra kjolen hennes, og så hun ganske trist ut. Og så spurte hun, kan jeg være så snill å få sove på slottet til I morgen? Vær så snill. Da ble dronningen litt streng. Og hvem du da? Jeg en prinsesse. Du ser ikke mye ut som en prinsesse. Jo, men jeg en prinsesse. Vær så snill, kan jeg ikke få sove på slottet til I morgen? Det så stygt vær ute. Ok da, sa dronningen. Men da må du vente litt her, og så skal jeg ordne noe.
Og så ventet prinsessen sammen med prinsen. Og så dro dronningen inn på gjesterommet. Og der sto det en flott prinsesseseng. Og det var nå dronningen tok og fant fram den erten. Og så sa hun til seg selv, nå skal vi se. Nå tar jeg den lille erten her, og så legger jeg den nederst i senga. Og så skal vi se, når jeg legger en madrass oppå der. Da skal vi se. Hvis denne jenta klarer å kjenne at det ligger en ert under madrassen, se, da må det være en ekte prinsesse. Men hvis hun ikke kjenner noe, så er det bare en vanlig jente. Men en madrass, det var kanskje litt stusselig, eller? Jeg tar en til, jeg, tenkte dronningen, og så tok hun en madrass til. Det er veldig lite fortsatt, da. Nei, jeg tar en til, jeg, faktisk. Skal vi ta en til også? Ja, vi gjør faktisk det, altså. Enda en. En til? Ja, vi tar en til. Og så tok hun. Ja, faktisk en til nå. Nei, vi må ta en til. Til slutt så hadde dronningen lagd en seng som var kjempehøy. Og på toppen, der la hun en putte og en dyne. Og så sa hun til prinsessen, eller jenta. Nå kan du få komme inn og legge deg. Og jenta, hun kom inn. Men da hun fikk se den senga, så holdt hun på for sjokk. Skal jeg ligge på toppen der? Og så prøvde hun å hoppe opp i senga. Men det var ikke så lett. Så til slutt så måtte de finne en stige som jenta kunne klatre opp. Så la hun seg med hodet på puta, fikk dyna over seg. Og så sa dronningen, god natt da, sov godt. Og så lukket hun dørene, og så tenkte hun, nå skal vi se. Hvis hun sover godt i natt, så er det bare en vanlig jente. Men hvis hun kjenner erten gjennom alle de madrassene, da må det være en prinsesse. Og så gikk dronningen og la seg til å sove. Prinsen lå og sov, kongen lå og sov. Men da det ble morgen, så våkna dronningen før alle de andre, og så løp hun bort til rommet der jenta lå og sov, og så banket hun på dørene. God morgen! God morgen! Da hun kom inn, så satt jenta i senga. Hei, sa dronningen. Har du sovet godt i natt? Altså, jeg har fått en veldig, veldig fin seng. Tusen takk for den. Men jeg føler det som om jeg liksom har ligget på en klinkekule eller et eller annet. Det er noe som har stukket meg inn i ryggen hele natt. Jeg har nesten ikke sovet. Jeg føler meg helt gul og blå. Da skjønte dronningen at når denne jenta kjente den erten gjennom alle de madrassene, nesten som en klinkekule i ryggen, da måtte det være en ekte prinsesse. Og så gikk det som ofte gjør hjemme at prinsen og prinsessen, som var veldig koselige og snille mennesker, de ble forelsket, og så gifta de seg. Og så levde de lykkelig i alle sine dager. Og den erten, da, den må vi jo ikke glemme, for den var litt viktig. Skal vi se om vi finner den igjen nå, da. Skal vi se. Oi, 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 oi. Dronningen mister helt krona. Den erten, den tok de nemlig med til en gullsmed. Og gullsmed, det er en som jobber med gull og sølv og diamanter og sånn. Og så la han gull rundt erten. Så satte de den gullerten opp på gifteringen til prinsessen. Og så gikk hun med den hele. Og så er det noen som mener at den gullerten, den ligger på et museum i København i dag. Men det vet jeg ikke altså. Men snipp, snapp, snute, så var eventyret om prinsessen på erten ute. Og da er det sånn at Bamse og jeg, vi pleier jo alltid, vi pleier jo alltid å få mange gode klemmer etter lesestund. Men da er det sånn at nå savner jeg faktisk å gi folk en god klem altså. Men jeg tenkte at dere kan i hvert fall få en liten bamsekos før vi sier takk og farvel. Det var veldig koselig at du så på. Og så sier vi ha det bra, takk for i dag. Og så får man en liten klem